Se on kyllä, kun se ei ole me liittää vielä. Sitä ei ole jättä. Se bajno. Just. Så vi kroppen, vi skulle ta den på langs. Så blir den jo litt lettere å se at jeg var opp med bakbeina, så det beveger seg. Og så er vi oppe på hodet.